Hjertelig velkommen også i dag til å lytte til en andakt i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet frem til dag 293 og leser fra Esekiel kapittel 40 og vers 2. I syn fra Gud tok han meg med til Israel og satte meg på et meget høyt fjell. Der var det mot sør en bygning som lignet en by. Titelen i dag er «Bygningen som lignet en by». I de 25. året etter at folk i Juda var bortført til Babylon, ca. 573 før Kristus, så fikk Esekiel se et mektig syn. Gud tok han med til Jerusalem og satte ham på det som han beskriver som et meget høyt fjell. Fjellet han refererer til var ganske sikkert Sion. Dette fjellet er ikke spesielt høyt rent fysisk, men det er veldig høyt i åndelig betydning. Fra sitt høye utsiktssted så fikk han se en bygning som var så stor at den lignet en by. Bygningen han så, det var tempelet i Jerusalem. Og ut fra beskrivelsen som følger i de neste kapitlene om byggets herlighet og dimensjoner, så forstår vi at synet det var ikke av det tempelet som Salomo hadde bygd. Da en mann som var lik bronse å se til, målte den omkringliggende muren og selve bygningen, så blir det klart at tempelet Esekiel så var mye større enn Salomos tempel. Målestaven mannen brukte var også spesiell og hadde et utenomjordisk preg. Hver alen på målestaven var nemlig en håndsbredd lengre enn en vanlig alen. Så synet som han så handler helt sikkert om det himmelske tempelet. Og synet Esekiel fikk se, det er jo en god beskrivelse av Jesus og hans menighet. Tempelet var ett byggverk fordi Jesus er én person. Jesus gjorde det klart at han er det nye tempelet som har blitt reist iblant oss. Etter at Jesus hadde veltet bordene og laget opprør på tempelplassen, så ble han utfordret av jødene når de spurte, kan du vise oss et tegn på at du har rett til å gjøre dette? Og det er da Jesus svarer i Johannes 2, riv ned dette tempelet, og jeg skal reise det opp igjen på 3 dager. I 46 år har de bygd på dette tempelet, og du vil reise det opp igjen på 3 dager, sa de. Men det tempelet han talte om var hans egen kropp. Jesus gjorde det klart at noe nytt ble innledet da han kom. Tiden med et tempel bygd av stein var forbi. Det nye tempelet er en person, nemlig Jesu egen kropp. Det var også dette Johannes beskrev da han fikk se det fullendte Guds rike i Johannes' åpenbaring 21. Noe tempel så jeg ikke i byen, for Herren Gud den allmektige og lammet er dens tempel. Samtidig er tempelet Jesus er i ferd med å reise i verden i dag noe mye mer enn bare én person. Det er så stort at det ligner en hel by. Det er fordi det består av alle de milliardene av mennesker som skal få del i hans frelse. Like så sikkert som at Jesus er tempelet, er vi det også. Gjennom troen på Jesus så blir vi en del av hans kropp, som Paulus skriver i 1. Korinterbrev 3. Vet dere ikke at dere er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere? Dersom noen ødelegger Guds tempel, skal Gud ødelegge ham. For Guds tempel er hellig, og dette tempelet er dere. Det vi snakker om i dag er et stort mysterium. For sammen med Jesus så er alle de troende både selve tempelbygningen og de som bor i den. Jesus og de troende er sammensmeltet i en enhet. Like så sikkert som vi kan si at Jesus bor i oss, kan vi si at vi er i ham. Det største med dette er at vi gjennom innpodingen på Jesu kropp er blitt gjort til en bolig for Gud i ånden. Ettersom vi er en del av Guds bolig, så er nærværet av den levende Gud like mektig i vår liv som i Jesu liv. Hele Gud er til stede både i Kristus og i oss. Som Paulus skrev i Kolosserne 2, for i hans kropp
bor hele guddomsfylden, og i ham, som er hodet for alle makter og åndskrefter, har dere fått del i denne fylden. Den levende Guds nærvær i livene våre gjør at vi har fått del i en fylde og kraft som overgår alt i denne verden. Vi er en del av et byggverk som kan gi alle mennesker i verden den fred, harmoni og ro som de lengter etter. I Kristus er vi utvalgt av Gud til å være verdens håp. Verden trenger et gjenreist tempel. Da Esekiel hadde synet fra toppen av fjellet, så lå tempelet i Jerusalem i ruiner. Døde steiner lå spredt rundt omkring. I stedet så viste Gud han et nytt tempel av levende steiner. Gjennom Kristus og hans folk er Guds hensikt å gi verden del i sin rike nåde og fylde. Ut fra tempelet han har reist i verden, så strømmer det i dag en stor elv som inneholder all himmelens velsignelse og kraft. Herre Jesus Kristus, vi takker deg for at det finnes et sånt bygg midt iblant oss. Vi takker deg, Jesus, for at du åpenbarte for oss at du er dette bygget, og at vi er i bygget, og samtidig er vi en del av bygget fordi vi har blitt gjort til en del av deg. Og vi takker deg for at det nye tempelet er annerledes enn det første, at ikke lenger det består av døde steiner, men det består av en levende person og av levende mennesker som er ført inn på din kropp. Og vi takker deg for det enorme potensialet som ligger i det tempelet som du har reist i verden i dag. Takk for kraften, takk for tilgivelsen, takk for kjærligheten, takk for nåden som strømmer ut som store elver fra dette tempelet. Hjelp oss, Herre, til virkelig å nå ut i verden med det som du har fylt oss med. I Jesu Kristi navn. Amen.